Hei, takk for sist, og i dag så kunne jeg godt tenke å snakke om den karismatiske bevegelses opprinnelse og utvikling. Og vi må jo da gå helt tilbake til begynnelsen, der det hele startet for den kristne menighet. Vi er tilbake der i Apostlenes gjerninger, kapittel 2, og det er på pinsefestens dag. Og Jesus, han har forlatt disippelskaren, han har blitt hevet opp fra denne jord og gått opp til sin far i himmelen, som vi kan lese om i kapittel 1 i Apostlenes gjerninger. Og apostlene, disiplene og tilhengerne til Jesus, de er tilbake alene i denne verden. Inntil det som skjer, som vi skal lese om her. For det står i det første verset, og da pinsefestens dag var kommet, var de alle samlet på samme sted. Da kom det med en lyd fra himmelen som når et veldig stormvær farer fram, og fylte hele huset der de satt. Og det viste seg for dem tunger like som av ild, som delte seg og satte seg på hver enkelt av dem. Da ble de alle fylt med den hellige ånd, og de begynte å tale i andre tunger, alt etter som ånden ga dem å tale. Og så står det mot slutten av kapitlet, i vers 41, de som nå tok imot hans ord, ble døpt, og den dagen ble det lagt til omkring 3000 sjeler. De holdt urokkelig fast ved apostlenes lære, og ved samfunnet, ved brødsbrytelsen og ved bønnene. Og så står det i vers 43, og det kom frykt over hver sjel, og mange under og tegn ble gjort ved apostlene. Og så når vi leser videre utover i det Nye Testamentet, så ser vi at apostlene, de blir brukt av Gud til å gjøre store tegn og under. Ja, faktisk talt så står det om Peter som vekker opp en person. Det er jo ikke han som vekker opp denne døde personen, men det er Gud. Men Gud bruker Peter. Og vi vet jo at mange av de miraklene som Jesus gjorde, de fikk også apostlene anledning til å gjøre. Og i det første århundret så ser det ut som at det er en del tegn og under og mirakler som finner sted blant Guds folk. Hvis vi da går videre i historien og kikker på disse tegn og under og mirakler, hvordan de manifesterte seg i kirkens historie, så skal vi lete litt med lykt og lupe for å finne noen helt store bevegelser som fremmer denne saken. For den ser ut til å ha dødd ut i det andre århundret på en eller annen måte. Mot slutten av det andre århundret og helt i begynnelsen på 300-tallet, ja, men så virker det som at denne bevegelsen er borte vekk. Og den kaller vi for montanistbevegelsen. Det var en religiøs vekkelsesbevegelse som manifesterte seg med tegn og under og mirakler. De hadde tungetale, de hadde en profetinne som de trodde på. Og denne bevegelsen var støttet opp av en som hette Tertullian, en av de viktigste tidlige kirkefedre. Og jeg tror nok han er en av de aller tidligste latinske kirkefedre, som i alle fall skrev massive bøker. Og han var også advokat. Han støttet opp om denne gruppen. Og de praktiserte den kontinuerlige profetiens ånds gave, og tungetale hadde de. De hadde en veldig høy moral, og de forventet at Jesus skulle komme snart igjen. Og de trodde også at de levde i den hellige ånds tid. Men etter dem så skulle det gå lenge til neste gang en stor bevegelse stod frem. Og man mener at katarene, for eksempel, som levde der i høymiddelalderen og senere, de praktiserte også tungetale og hadde egentlig en del til felles med det vi kan kalle en,
en karismatisk bevegelse, selv om ikke de hadde det ortodoxe synet på Kristus og på flere andre ting, så var de en sånn en slags karismatisk bevegelse i middelalderen. Så var det en gruppe som hette Camisardene, som vi finner i det sørlige Frankrike sent i det 17. århundrede, sånn rundt 1700, så er det altså denne gruppen som er ledet av Pierre Jurier, og de praktiserte også tungetale og hadde dette med profetiens åndsgave. De var noe revolusjonære, men ellers så kan man si at de gikk i revolusjon mot Louis den 14. i Frankrike, og det skulle man kanskje ikke forvente av en veldig åndsfylt bevegelse. Men uansett så har vi en stund etterpå, tidlig på 1800-tallet, så er det en menighet som heter Den katolske apostoliske kirke, og den blir ledet av en som heter Edward Irving. Og han var en av de som tok imot denne Millerittbevegelsens budskap i England da, selv om den var nok så fjernt ifra det budskapet som Miller forkynte, så var der en del ting som lignet, og de forventet at Jesus skulle komme snart igjen. De fulgte det historiske fortolkningsprinsipp, og Edward Irving var litt av en sensasjonell forkynner av det veldig karismatiske slaget, og han begynte å liksom annonsere at jo da, at vi aksepterer tungetale og alle åndens gaver i vår menighet. Og han kom i mye problemer på grunn av dette. Dette er altså 100 år før den moderne pinsevennbevegelsen oppstår. Så har vi også på den tiden, mot begynnelsen av 1800-året, den samme tiden som vi snakker om her, så var det en som heter Charles Finney, og fra USA, han sto i spissen for det vi kaller for den andre store oppvåkningen, the second great awakening. Og de var veldig opptatt av hellighet, og de ønsket fornyelse i menigheten, og de hadde mange fine, høye idealer. Der kom det frem fra tid til annen tungetale også, og andre overnaturlige manifesteringer. Og så helt på slutten av 1800-tallet så er det en stor bevegelse som vi kaller for hellighetsbevegelsen, The Holiness Movement. Og i denne bevegelsen så var det mye fra John Wesleys helliggjørelsesteologi, og folk ville ha vekkelse, de ville ha en ny gnist i livet sitt, og så er det at det skjer over i California, i Los Angeles. Der er en herremann ved navnet Charles Parham, og en annen William J. Seymour. I 1900 så har de noen vekkelsesmøter, disse to evangelistene. I 3 år holder de på med denne vekkelsen, og den blir kalt for The Azura Street Revival. Og ut av den så kom pinsebevegelsen, og den spredte seg utrolig raskt rundt omkring i Amerika, og den kom over til Europa og til Norge, og i dag så er jo pinsebevegelsen, jeg tror, den nest største frimenigheten i Norge, etter den romersk-katolske kirke, og først kommer jo selvfølgelig den norske kirke. Så de har vokst enormt ifra de dagene. På litt over 100 år så har denne pinsebevegelsen blitt en bevegelse som strekker seg over hele verden med, jeg antar, flere 100 millioner tilhengere. Og denne pinsebevegelsen, den fortsatte som et kirkesamfunn iblant alle de andre kirkesamfunnene. Og der var det høy stemning selvfølgelig, og det var en gnist uten like, og der hadde man blitt døpt med ånden, og det var mye tungetale, det var mye tegn og under. Men på 1950-tallet
så skjedde det noe veldig spesielt. For da er det at det skjer en slags vekkelse internt innen de protestantiske kirkesamfunnene. På dette tidspunkt så var jo pinsebevegelsen et eget kirkesamfunn, selv om det var mange kirkesamfunn under den store paraplyen pinsebevegelsen. Men på 1950-tallet i Amerika så skjer det noe nytt, for det er et ønske om vekkelse i mange av de historiske protestantiske kirkesamfunnene. Og det skjer noe vekkelse her og der i flere forskjellige menigheter derover. Det som vi kaller for de tradisjonelle protestantiske kirkesamfunnene der. Og der er også fra tid til annen tungetale, der er tegn og under og mirakler. Man ber intenst til vår Herre om at nå må vi våkne opp, nå må det bli vekkelse blant oss. Og så er det at det skjer at man står frem, og for første gang så har vi den karismatiske bevegelse som et fenomen i denne verden som blir kjent viden bredt. Og før dette så hadde vi pinsebevegelsen, og vi kalte den karismatiske bevegelse, denne nye bevegelsen. På 50-tallet så ble den først sett på som en sånn ny pinsevennmenighet, neo-pentecostal movement. Men man har altså gitt et navn til det. Allerede i 1963 så ble navnet The Charismatic Movement, den karismatiske bevegelse, gitt av en som heter Bredesen og en annen som heter Stone. Og fra da så har vi altså den karismatiske bevegelse. Fra 1960 omtrent og utover så har vi et nytt fenomen innen kristenheten som heter den karismatiske bevegelse. Og den må vi differensiere ifra pinsebevegelsen, for det er egentlig to bevegelser, to forskjellige bevegelser, men de har jo selvfølgelig en god del til felles. En ting de har til felles, det er jo denne hungeren og denne søken etter å få del i alle Guds åndsgaver som er tilgjengelig. I første brevet til Korintierne, kapittel 12, så står det om disse gavene fra vers 5. Det er forskjell på tjenester, men Herren er den samme. Det er forskjell på kraftige virkninger, men Gud er den samme. Han som virker alt i alle, men åndens åpenbarelse blir gitt enhver til det som er ganglig. For til en blir det gitt visdomstale, nå blir det nevnt disse åndens gaver. En blir det gitt visdomstale, i vers 8, ved ånden, til en annen kunnskapstale ved den samme ånd. En annen får tro ved den samme ånd, en annen nådegave til å helbrede ved den samme ånd, en annen får kraft til å gjøre undergjerninger, en annen gave til å tale profetisk, en annen gave til å prøve ånder, en annen får ulike slags tunger, en annen tydning av tunger. Alt dette virker den ene og samme ånd som deler ut til hver enkelt ettersom han vil. Så dette er det man strever etter, og selvfølgelig så skulle jo alle kristne streve etter å få disse gavene. Nå er det et veldig stort parti i kristenheten som mener at disse gavene opphørte der i det andre århundret en gang. Og så har ikke vår Herre manifestert seg gjennom disse gavene siden den gang. Men man mener jo at før Jesus kommer igjen, så vil disse gavene få en renessanse, de vil komme tilbake. Og det er dette som er noe av motivet bak den karismatiske bevegelse. For denne bevegelsen var jo en fornyelsesbevegelse som fant sted innenfor de tradisjonelle protestantiske kirkesamfunn i begynnelsen. Når vi kommer faktisk til litt senere,
så ser vi på 60-tallet, i 1967, så er det at den manifesterer seg i den katolske kirke, den samme karismatiske fornyelse, det samme karismatiske fornyelsesønske. Det planter seg i den romersk-katolske kirke. Og tro det eller ei, det ble bedre mottatt der enn det ble i mange av de protestantiske kirkene i Amerika og Europa. Så den katolske kirke åpnet armene for denne nye karismatiske bevegelsen. Du kan til og med lese i katekismen til katolikken at tungetale, det er ikke noe som man nødvendigvis er skeptisk til. Så dette er et veldig interessant fenomen i kirkens historie, at den protestantiske bevegelse temmelig nøyaktig, de forskjellige kirkesamfunnene får en slags karismatisk åndsfornyelse nok så nøyaktig på samme tiden. Og disse tre stedene dette fant sted, det var innenfor de tradisjonelle kirkesamfunnene, de protestantiske kirkesamfunnene, og så var det slik at det utviklet disse gruppene, eller disse menneskene som kom sammen i de tradisjonelle kirkesamfunnene, noen ganger så ble de frosset ut, de følte seg ikke velkommen, så derfor laget de sine egne menigheter, sine egne bevegelser og nettverk, og de kaller vi for de uavhengige karismatiske kristne, og de har mange forskjellige nettverk rundt i denne verden den dag i dag, og det er ofte slik at hvis det er karismatiske pastorer som syns godt om hverandre, de lager et lite nettverk, og så hjelper de hverandre og inviterer hverandre, og så blir det en liten organisasjon ut av det, med flere medlemskirker, utenfor rammen av det som var tradisjonelle kirkesamfunn. Og så har vi det som skjer innenfor den katolske kirke. Så det er de tre grupperingene av denne karismatiske fornyelse som fant sted der fra 60-tallet og utover, og så har det bare økt i intensitet. Og den som står bak denne karismatiske bevegelsen i Amerika, eller en av frontfigurene i alle fall, var en som heter Dennis Bennett, og han var en episkopalsk prest sammen med den anglikanske presten Michael Harper. De to er de store navnene som startet opp denne karismatiske bevegelse. Og en som ga veldig boost til bevegelsen heter David Wilkinson. Og han hadde arbeidet sammen med de sosialt utsatte og hårde mennesker i New York, og skrev en bok som i 1963, The Cross and the Switchblade. Nå har jeg ikke oversettelsen i hodet da, men kors og barberblad eller noe sånt noe. I 1963, og den boken ble veldig populær og ga en boost til hele bevegelsen. Og den spredte seg jo selvfølgelig til mange, mange forskjellige land, til New Zealand, Australia, til Tyskland, Afrika, Kenya, Sør-Afrika, de var de første som tok imot dette nye budskapet, eller denne nye bevegelsen, hvis vi skal si det slik. Og så har den bare gjort sitt inntog, kraftig inntog i denne verden, og i 1985 så skjer der noe nytt noe, og det kaller man for den tredje bølgen, the third wave. Og da er det slik at denne karismatiske oppvåkningen, den endrer de protestantiske kirkene som har vært litt skeptiske til den karismatiske bevegelse, og det er de evangeliske konservative kirker. Og de blir nå sterkt påvirket, og ut ifra dette så kommer det en stor bevegelse som vi kaller for Vineyard-bevegelsen. Og det er en sånn en ny karismatisk bevegelse som vi hører ofte om. Vi har jo hørt om Livets Ord i Sverige og Åleskjærs bevegelse i Oslo, og Kenneth Copeland har vi hørt om,
og Benny Hinn og alle disse, det er slike, frie karismatiske evangelister som knytter seg sammen i deres egne nettverk. Så vi har opplevd denne bevegelsen over hele verden, og det er veldig mange fine kristne i denne bevegelsen, og den har jo en veldig god hensikt, og hensikten er å komme tilbake til de gavene som var tilgjengelige den gang i den første kristne tidsalder. Så vi har all respekt for disse motivasjonene, og entusiasmen, den er helt på topp. Det er tydelig at dette er ikke halvdøde kristne, dette er folk som er veldig levende og brenner veldig for saken. Og de gjør mange fine, interessante ting. Det store spørsmålet er om denne karismatiske bevegelse er den bevegelsen som vår Herre vil bruke for å avslutte verket i denne verden. Mange bevegelser har stått frem de siste 200 år og hevdet at de har en slags unik sannhet som verden må få vite, som må formidles for enhver pris. Jeg tenker på mormonerne, og så er det jo disse adventistene, og så har vi Jehovas vitner som kom etter hvert, og så kommer altså pinsevennene rundt 1900 og fremstår som en helt ny, ekstraordinær kristen bevegelse i denne verden. Så har vi på 50-tallet hvor den karismatiske bevegelsen står frem. Og på mange måter så kan man nok si at den karismatiske bevegelse er en slags oppgradering av pinsebevegelsen. Den er mye mer intens, man har en annen gudstjenestestil ofte, og man har noen små teologiske forskjeller som vi nok skal komme litt inn på, håper jeg. Men ellers så er det altså disse bevegelsene som påstår vi har sannheten, vi forstår Bibelen på den riktige måten. Det er denne bevegelsen Gud vil bruke i å avslutte verket. Og det er klart, hvis man tror det, så er det riktig å si det. Man skal bare ikke si det på en arrogant måte, for det om man sier at vi har sannheten, det betyr ikke at vi er noe bedre enn andre mennesker. Det betyr bare at vi har noe veldig verdifullt som vi er blitt forvaltere for. Og derfor burde vi kikke litt på hva bevegelsen står for, denne karismatiske bevegelse. Og der er kanskje 500 millioner mennesker i denne verden som kaller seg for karismatiske kristne i den romersk-katolske kirke og i den protestantiske kirke. Og det er som sagt et ganske hindommelig fenomen at vi har den samme type vekkelse i begge de store kirkeansamlinger, den protestantiske kirke og den katolske kirke. Den ortodokse kirke har vært nok så skeptisk til den karismatiske bevegelse, og det kan man kanskje forstå. Det er noen punkter som man burde snakke litt om når det gjelder dette med den karismatiske, nykarismatiske bevegelse, eller den karismatiske bevegelse. Og det gjelder veldig mange av de mer konservative kirkeansamlinger i denne verden. For det har med eskatologi å gjøre. Og det som er et faktum som den karismatiske bevegelse kanskje ikke er så veldig klar over, for intensjonene deres har jo vært edle, ser det ut til, men man har ikke vært klar over at den eskatologien man har tatt over ble opprinnelig utformet av jesuittprofessorer på slutten av 1500-tallet. Og man, i den karismatiske bevegelse har man en veldig bombastisk og en veldig sterk forståelse av futurisme.
Det er futurismen som råder i den karismatiske bevegelse. Det vil si at Israel har et eiendommelig fokus i endetidsscenarioet, og man tar ting bokstavlig veldig ofte, og det som gjør et stort utslag i det futuristiske fortolkningsprinsippet, det er at disse tidsperiodene i Daniel-åpenbaringen, de blir forstått som bokstavlige. Det vil si en dag er en dag. Så karismatikerne har en veldig sterk fornemmelse at det der kommer en antikrist som skal regjere i 3,5 år. Der er også en sterk fornemmelse om at tempelet i Jerusalem skal bygges opp, og jødefolket må man støtte, og alt dette. Dette er også noe som pinsevenner er opptatt av. Man har også den troen at før krisen kommer, og selv om det er mange som kanskje har andre meninger om dette, så er det veldig mange som tror at de sanne kristne i denne verden, de sanne kristne hedninger i denne verden, som har vært hedninger en gang, som har blitt kristne, de skal gå hjem til Gud før prøvelsene kommer over denne verden. Så det er intet behov for å forberede seg for å unngå å ta dyrets merke, for Gud vil ta seg av de som er sanne kristne. Han vil rykke de bort fra denne verden og inn til sitt rike. Når det gjelder det med de døde og de dødes tilstand, som også er en del av eskatologien, så mener den karismatiske bevegelse, det er min forståelse, slik som jeg har lest det, selv om det er mange forskjellige oppfatninger der, mange flere forskjellige oppfatninger i den bevegelsen enn i andre gjennomsnittsbevegelser, hvis vi kan si det slik. Det er mange forskjellige nyanser. Men når det gjelder dette med de dødes tilstand, så tror man veldig sterkt på den udødelige sjel. Man tror på evig pine, og det blir argumentert veldig sterkt. Det virker på meg som at det er et viktig punkt hos karismatikerne, at mennesket har en sjel som kan eksistere utenfor kroppen, og som aldri kan dø, og som enten går til himmelen eller til helvete. Og der er ingen ende for denne sjelen. Det er et punkt som man ut fra Bibelen enkelt kan reservere seg fra, for det står jo veldig klart der i de første kapitlene, og det står at Gud, når Gud hadde formet mennesket ut av jordens møll, så blåste han livets ånde i menneskets nese, og mennesket ble en levende sjel. Det står ikke at mennesket fikk en sjel inni seg som kunne leve videre etter mennesket døde. Nei, mennesket ble en sjel. Og når mennesket døde, så døde sjelen også, og sjel er oversatt med liv, person, det kan oversettes med mange forskjellige ting, dette hebraiske ordet nefesh. Så det var den tingen med eskatologi som vi har lov til på Bibels grunn å reservere oss fra, denne futuristiske, bokstavlige tolkningen av åpenbaringen, den har man lov til å reservere seg ifra. Og det er egentlig noe som er en komposisjon fra jesuitter på slutten av 1500-tallet. Så det kan man trygt reservere seg fra. Og det er en ting man nok kan samtale litt med karismatikeren om. Men det er ikke bare de som tror dette. Nesten hele den konservative protestantiske verden tro på det futuristiske fortolkningsprinsippet. Det neste punktet, det er jo dette med tegn og under og mirakler. Det er også noe som man godt kan samtale med karismatikere om. Og vi må bare ha veldig respekt
for det som er motivene og det som er hensikten deres. Og det er jo å komme nærmere Gud, og det å få del i disse åndsgaver som vi er lovet. Så det med tegn og under, det er bibelsk. Jesus, han drev med tegn og under hele tiden, og apostlene gjorde det. Men så er det stille rundt disse tingene. I alle fall, det er stille når det gjelder å presentere dette på en offentlig måte, sånn som det skjedde med apostlene og Jesus. For der var det mange vitner til disse miraklene. Disse miraklene, de har fortsatt gjennom kirkehistorien, men de har gått mer i det stille, og de har ikke blitt presentert fra alteret og som et show nærmest. Men det er det som skjer i vår tid med denne karismatiske bevegelse, spesielt mye mer intenst enn hos pinsevennene. På mange, mange punkter er pinsevennene mye mer moderate, mens karismatikerne, de er mer intense. Og det kan man vel si på godt og ondt med det meste som skjer rundt oss. Men disse tegn og under, de blir satt i forbindelse med om vi har tro eller ikke tro. Og noen ganger så kan man få litt følelsen at hvis man lider av et eller annet, så er det fordi at man har en manglende tro. Eller hvis man har litt dårlig økonomi, så er det fordi at man ikke viser troskap til Gud og støtter Gud med de pengene han skal ha. Så der er noen ting som har noe farlig potensial i seg, men det er ting som man må diskutere. Og det som jeg ville sagt da, fra mitt perspektiv, det er det at der er mange tegn og under om mirakler gjennom hele Bibelen. Og noen ganger så er det konfrontasjon mellom de gode krefter og de onde krefter. Og da viser det seg faktisk alt at de onde kreftene i denne verden, de benytter seg også av tegn og under og mirakler. Og vi har det klassiske bildet der mellom Moses og disse trollmennene i Egypt. Og disse trollmennene i Egypt, de gjorde spektakulære ting som virket som overnaturlig. Og det var en demon som stod bak disse tingene. Men det Moses gjorde, det overgikk miraklene til disse trollmennene i Egypt. Det samme fenomenet har vi med Elias og de falske profetene. De ba om mirakel, og ingen mirakel kom. Men så kom Elias og overkjørte det miraklet som ikke kom hos de andre. Og igjen ser vi hvordan når Gud og Satan kjemper om mirakler i denne verden, så overgår Gud Satans mirakler. Dette kommer spesielt til uttrykk på Jesus sin tid. Når Jesus vandret sammen med oss, så var det mange mirakelmenn, men de ble satt fullstendig i skyggen av Jesus sine mirakler. Jesus sine mirakler var spektakulære. De overgikk alt hva noen mennesker hadde sett. Og når disiplene kom etterpå og utførte de samme tingene, så ble mennesker omvendt i hopetall, og miraklene var eksepsjonelle. Og så når apostlene går i grava, Johannes den siste, så er de ved å forsvinne, disse tegn og under og mirakler. Og så kommer de tilbake nå i vår tid. Og disse tegn og under og miraklene, de ser vi ofte i de sene nattetimer på visse fjernsynskanaler. Og vi blir prosjektert inn i en stor stadion, der er 20-30 tusen mennesker, der går en mann frem og tilbake på scenen, folk jubler i salen, og den ene etter den andre blir mirakuløst helbredet, og høy musikk, og intens stemning, og lange prekener, og hendene i lufta, og dempet belysning, og så er det at folk kommer i denne her veldig spesielle stemningen. Jeg har jo
aldri selv vært i den stemningen, men jeg kan forestille meg at det er en god stemning, altså man føler det veldig godt. Det store spørsmålet er, disse miraklene, er de fra Gud eller er de fra en annen kant? Og det må alle spørre seg. Hvis jeg skulle reise rundt og gjøre mirakler, jeg måtte jo hele tiden spørre Gud, er du sikker på at er det fra deg disse tingene? Og det kan man godt samtale med karismatikere om. Hva er det som gjør at disse miraklene er garantert fra Gud? Og da er det veldig viktig at vi leser Bibelen, for det står om at hvis det er noen som kommer til en by, en bygd, der i 5. Mosebok kapittel 13, de første versene, der forteller om hvis det kommer en som kaller seg for profet eller mirakelmann, og han kommer også ut fra disse miraklene, og så skjer de miraklene, men så sier han, la oss følge andre guder. La oss følge andre guder. Da vet vi at det ikke er fra Gud. Og ikke bare står det følge andre guder, men i 1930-oversettelsen så står det at vi skal følge Guds bud, og la Guds bud være standard for om et mirakel er sant eller ikke. For hvis de taler i henhold til Guds bud, så vet vi at det er et ekte mirakel. Men hvis de trosser Guds bud, så vet vi at det er et falskt mirakel. Så Guds bud er faktisk talt en standard for om vi kan tro på et mirakel eller ikke tro på et mirakel. Og når jeg sier det så sterkt, så er det fordi at Jesus har advart oss veldig sterkt i det nye testamentet om at før han kommer tilbake annen gang, så vil tegn og under og mirakler florere i denne verden. Og derfor er det veldig viktig for Guds folk, de som søker etter lys og sannhet, at man evaluerer miraklene og de som utfører disse miraklene, og ser dypere inn i saken, og veier det sammen med Guds ord, holder det mål med Guds ord, det som blir forkynt, og disse miraklene som blir presentert. For det står jo, for eksempel så står det i Matteus kapittel 7, ikke enhver som sier til meg, Herre, Herre, skal komme inn i himmelenes rike, men hver den som gjør min himmelske fars vilje. Mange skal si til meg på den dagen, Herre, Herre, har vi ikke profetert i ditt navn, drevet ut onde ånder i ditt navn og gjort mange kraftige gjerninger i ditt navn. Men da skal jeg åpent si til dem, jeg har aldri kjent dere. Vik bort fra meg dere som gjorde urett, eller dere som brøt loven. Anomia, det er det greske ordet her. Dere som brøt loven. Og så har vi i Matteus kapittel 24, hvor Jesus snakker om at falske messiaser og falske profeter skal stå frem, og de skal gjøre store tegn og undere for å føre også de utvalgte vil, om det var mulig. Det samme kan vi lese i 2. Tessalonikerbrevet, om tegn og under og mirakler som Satan benytter seg av for å forføre mennesker. Og i Johannes' åpenbaring, kapittel 13, så kommer det veldig klart frem at det er på grunn av tegn og under og mirakler som mennesker lar seg forføre av, at de tar dyres merke. Og det er jo en alvorlig sak. Så det er noe man helt sikkert kan diskutere og samtale med karismatikere. Og nå må jeg få lov til å si det at jeg tror at en av de gruppene hvor det kommer flest sanne mennesker ut fra, det er altså den karismatiske bevegelse. Jeg tror det er så mange som søker Gud og ønsker fred med Gud og ønsker å leve i harmoni med Guds vilje i denne bevegelsen. Så ikke noen kritikk mot enkeltstående mennesker, men selve bevegelsen har altså noen lærepunkter som man godt kan reservere seg mot. For eksempel så har man ingen sans for den syvende dags sabbat, som klart og tydelig står gjennom hele Bibelen, og som de kristne holdt helt massivt, helt fram til 400-tallet, når det begynner å bli forbudt å holde sabbaten hellig.
Og det var jo denne karismatiske bevegelsen har en veldig positiv, et positivt ideal, for de ønsker å gå tilbake til slik som det var i begynnelsen, i den første kristne tidsalder. Og det er derfor man tar opp disse tegn og under og mirakler og, den, og disse tingene, fordi at man vil praktisere det de første kristne, før frafallet kom over kristenheten. Men da burde man også vurdere denne sabbaten. Så har jeg et annet punkt. Og det er skriften versus ånden. For denne, i denne bevegelsen så er det en veldig fokusering på åndens virke i våre liv. Og selvfølgelig er det viktig. Det står i Romerbrev kapittel 8, hvis ikke vi har den hellige ånd, så er vi heller ikke Guds barn. Så vi må ha den hellige ånd. Og det, der har man et veldig en sterk forståelse, og på mange måter fin forståelse, for det at vi skal ha et forhold med ånden i våre hjerter, i våre sinn, og ånden skal få lov til å styre oss i vår liv. Det store spørsmålet er at noen ganger hvis vi baserer oss for sterkt på dette, med at ånden leder oss til høyre og venstre og hvor det måtte være, så kan man glemme skriften oppi dette, så kan ånden komme til å overkjøre skriften, og hvis ikke det alltid er den riktige ånden, så kommer vi veldig galt av sted, hvis ikke vi hele tiden oppjusterer det ånden måtte fortelle oss med det som står i Guds ord. Så Guds ord, det som vi føler og tenker, og som vi tror ånden sier til oss, det må hele tiden samsvare med Guds ord. Og det er nok en krevende oppgave, men det er noe som de som står utenfor den karismatiske bevegelse tenker seg at der kan det lett tippe over i den åndelige, på den åndelige siden, slik at Guds ordet mister sin kraft. Så har vi jo dette med det neste punktet som jeg har lyst til å nevne så vidt, og dette er det med åndsdøpte katolikker. Nå var jo denne karismatiske bevegelsen som sto frem der på rundt 1960, den var jo i utgangspunktet en protestantisk bevegelse, og den var jo lojal til en protestantisk forståelse av evangeliet, og så videre og så videre. Og i denne forståelsen så var det jo den gang klart at den katolske kirke, det var Babylon i Åpenbaringen 17, og man var veldig sterke på det i mange karismatiske kretser. Men når den katolske kirke har kommet for full maskin med den samme bevegelse, så har man jo et dilemma. Skal vi opprettholde denne futuristiske forståelsen vår om den katolske kirke for futuristene? De protestantiske futuristene har hele tiden vært skeptiske til den katolske kirke, selv om det var katolikkene som fant opp det futuristiske fortolkningsprinsippet. Men i de senere år så har man gitt opp denne tanken om at det der er en forskjell mellom katolikken og protestantene. Nå er man mer sammen, nå er man mer begeistret for hverandre, og det kom jo veldig sterkt uttrykk når Kenneth Copeland dro med seg en gjeng fra Amerika, de av ledende skikkelser innenfor den karismatiske bevegelse i Amerika, tok de med på besøk til paven, og i ettertid har lovprist paven og hevet han på en piedestal, og det er jo en helomvending i forhold til deres syn bare for noen få år siden. Så dette med at vi har den karismatiske bevegelse i den katolske kirke, og den er akseptert der, og har blitt tatt bedre imot der enn den ble tatt imot i den protestantiske kirke, det er jo noe som man kan undre seg over, selvfølgelig. Så har vi dette med det prosperity gospel, som de kaller det, og jeg har ikke egentlig satt meg helt inn i denne saken, men jeg har forstått at ved å gi penger til ministries og den slags, så kan du selv bli veldig rik.
og Gud vil velsigne deg enormt. Og det må jeg si, det har jeg ikke noe særlig tro på. Jeg har tro på det løfte Bibelen har gitt oss om tienden, at hvis vi vil betale tienden til Guds forrådshus, så vil Gud velsigne. Det har jeg selv erfart, og det ligger der en kraft i. Men det å gi til de forskjellige ministries og tro at du skal bli rik av det, det tror jeg altså ikke på. Og så har vi dette med demonologi. Der er en nok så sterk forkynnelse om dette med at demonene kontrollerer ofte våre liv, og at vi må vurdere demonutdrivelse og de tingene. Der har man faktisk talt en ting som det felles med den katolske kirkes oppfatning av disse tingene. De har en åpenhet til disse tingene, og det ser det ut som den karismatiske kirke også har. Så her ser vi veldig klart at det er noen fellestrekk mellom katolske karismatikere og protestantiske karismatikere. Så man kan lett få en mistanke at dette skal brukes som det som skal lime sammen protestanten og katolikken en dag. Og vi har sett de tegnene gjennom den karismatiske bevegelse. Vi har sett dette spesielt når Copeland reiste over med denne delegasjonen av karismatiske ledere fra USA for å hilse på paven. De reiser til Vatikanet for å hilse på paven og nei og bukke og alt dette. Det er litt spesielt, må jeg si. Men når jeg har sagt alle disse tingene, så må jeg også få lov til å uttrykke at kanskje de fleste av de sanne kristne i denne verden er nettopp i den karismatiske bevegelse. For de gjør mye fantastisk. Og det er en iver for Jesus Kristus, en iver for ordet, en iver for mange av disse tingene, som ikke jeg våger å si noe galt om. Men samtidig så er det noen ganger at det kan se så flott ut på overflaten, men når du kommer under det hele, så ulmer det. Og jeg har vært litt i tvil om jeg skulle lese et sitat, for det at hvis det er noen karismatikere som hører på det jeg har å si, så vil de kanskje bli rasende. Men jeg føler meg forpliktet til å lese dette sitatet. Det er fra en bok som heter «Mot historiens klimaks». Og den ble skrevet for over 100 år siden, før den karismatiske bevegelse stod frem. Den ble faktisk talt skrevet før pinsemenigheten også stod frem. For den kom i sin første utgave i 1858, denne boken, og så kom den i senere utgave også, en i 1888. Det var den største utgaven som kom i 1888, så denne utgaven i 1911, det er egentlig en revidert utgave av den 1888-utgaven, for å si det slik. Så dette er gamle saker som ble skrevet for veldig, veldig lenge siden. I denne boken «Mot historiens klimaks», eller «Den store striden», som den heter på norsk og dansk. Og der står det, i den norske «Mot historiens klimaks»-utgaven, så står det på side 357. Og denne boken beskriver jo en bevegelse som skal komme før Jesus kommer igjen, som kommer til å sette fyr og flammer på denne jorda, og forkynne evangeliet og de tre englers budskap, og det kommer til å skje med den største kraft, og det kommer også til å skje med tegn og under mirakler. Denne bevegelsen har ikke stått frem enda. Selv om jeg selv er en syvendedagsadventist, og mange av de som ser på dette programmet er syvendedagsadventister, så kan vi ikke påstå at den bevegelsen har stått frem, for det går alt for tregt til at vi kan slå oss på bryst og si at vi er nå denne bevegelsen. Der kommer en slik bevegelse, hvor Gud samler sine folk, sine tropper, og disse troppene, de skal avsløre Babylons synder, de skal forkynne de tre englers budskap, de skal løfte opp Jesus Kristus som det eneste håpet for denne verden. Denne bevegelsen vil være velsignet av Gud, det vil komme folk fra alle forskjellige kirkesamfunn inn i denne bevegelsen,
og Guds ord, Johannes' åpenbaring, kapittel 14, vers 12, kaller denne bevegelsen «Her er de helliges tålmodighet». Og hvem er de hellige? De som holder Guds bud og har Jesu tro. Så der har vi de hellige. Og de er samlet fra alle forskjellige kirkesamfunn. Og jeg tror også fra mange forskjellige religioner. Og så har de møtt Jesus og tatt imot evangeliet. Og de har skjønt den himmelske standard, som er Guds lov, de ti bud. De har forstått at det i seg selv så kan ikke vi holde disse ti bud. Men når vår Herre, Jesus Kristus, får lov til å bo i våre hjerter ved den hellige ånd, så kan vi ikke annet enn å holde de ti bud. Og de ti bud er en viktig sak for Guds folk i den siste tid. Men viktigere enn det er jo Guds kjærlighet og Jesus Kristus og ham korsfestet. Men vi skal aldri sette ting opp imot hverandre, for det er egentlig en og samme saken. Det er en del av evangeliet. Hvis du tar bort loven, ja, men så er det ikke noe behov for noe kors. Og hvis du tar bort korset, ja, men så har vi ikke noen frelser lenger. Så da er vi de mest fortapte mennesker i denne verden. Det står her på side 357 i denne boken. Hun snakker om de forskjellige vekkelsesbevegelser i den siste tid av jordens historie. Så skriver hun: «Til tross for den utbredte mangel på tro og fromhet, finnes det oppriktige kristne i disse kirkesamfunn, det vil si i de forskjellige kirkesamfunn i verden. Før Guds straffedommer til sist rammer jorden, vil det blant Guds folk skje en slik gjenoppvekkelse av ekte gudsfrykt, som man ikke har vært vitne til siden apostlenes tid. Gud vil gi sitt folk ånd og kraft. Da vil mange forlate de kirkesamfunn der kjærlighet til verden har fortrengt kjærligheten til Gud og hans ord. Mange, både forkynnere og lekfolk, vil med glede ta imot det budskapet som Gud sender i denne tiden for å berede folk for Kristi gjenkomst.» Og så skriver hun følgende: «Satan vil forsøke å motvirke dette. Og før tiden er inne for en slik bevegelse, vil han prøve å forhindre den ved å fremby en etterligning. I de kirkesamfunn som han får i sin forførende makt, lar han det se ut som om Guds spesielle velsignelser blir utøst. Ting vil skje som blir oppfattet som stor åndelig interesse. Mange vil fryde seg over at Gud utfører store ting, mens det er en annen ånd som er i virksomhet. I religiøs forkledning vil Satan prøve å utvide sin innflytelse i kristenheten.» Så det skal vi alle være klar over, at Gud har en sann åndsbevegelse som vil manifestere seg før Jesus kommer igjen annen gang. Men djevelen vil også ha sin, og det vil være veldig utspekulert, det siste bedrageriet som finner sted i denne verden. Og det eneste vi kan ha 100% tillit til, det er Guds ord, Bibelen. Det er den vi må forholde oss til i disse dager som vi lever. Enten vi er mormonere, adventister, Jehovas vitner, pinsevenner eller karismatikere, så må vi alle forholde oss til dette. Så må Gud i himmelen hjelpe oss i vår søken etter lys, etter sannhet, etter å få fred med Gud i våre hjerter og våre sinn. Må Gud velsigne deg, og må Gud velsigne meg, skal vi be. Kjære Far i himmelen, takk og priser deg for ditt ord. Takk og deg for den frelse du har gitt oss gjennom Jesu Kristi åpenbaring i denne verden og hans forsoningsverk på korset. Jeg takker deg for at vi kan kalles dine barn, uansett hvilket kirkesamfunn vi måtte komme fra, så kan vi kalle oss dine barn. Og vi ber deg, kjære Far, at du må lede oss på sannhetens vei, og at selv om det betyr at vi må trosse vår stolthet og våre personlige oppfatninger, så ber jeg deg, kjære Far,
at du må hjelpe oss å ta slike avgjørelser, så vi kan komme på den riktige veien. Og det gjelder meg, det gjelder oss alle sammen. Velsign du oss, for jeg ber i Jesu Kristi dyrebare navn, og velsign alle de som er i den karismatiske bevegelse, som ønsker å gå på din vei, gode Gud, som ønsker å følge deg fullt ut. Ber at du spesielt må velsigne dem. Takk for alt. I Jesu Kristi dyrebare navn. Amen.